tror dere bare lurer meg, så det kan jo umulig være noen bønder som bruker papirsøknad I dag. Hvorfor skal de bruke det når det finnes en elektrisistisk søknadsfunksjon som ut? Det tek bare et nanosekund. Du fått på? Det på? One, two, can you hear me? Can you hear me? ja, da jeg greit. Hallei her! Hvordan står det ikke? Mitt navn Odin Jensenius, og en halvøkologisk sauebonde fra Namdalens land I Nord-Trøndelag. Som så mange andre bønder, så greit jeg lov til å bare være bonde. Og det fordi at dagens landbrukspolitikk fullstendig skakkjørt, spør du meg. Det umulig for oss som elsker dette her, og greier å drive fordi at regjering og politikere så tullet I høvet at de ikke forstår. Det kunden vår, ikke sant? Ja, ja, ja. Så jeg kan ikke være her I hele dag. Nei. Det greit. Og så skal du være så kritisk. Ja. Nei, jeg er rolig nå. Ja, det klart. En til. Ja. Jeg blir tyret inn til denne informasjonsopplysningsfilmen, fordi den påstår at dere, mine kjære bondekolleger, stadig sverger til papirvarianten når dere søker om tilskudd. Gjør dere det? Det faktisk slik? Søker du elektrisk via internettet, derimot, så det utrolig smidig, eller smooth, som de sier I Amerika. Da blir mange av opplysningene dine automatisk utfylt, og du trenger ikke røre deg til flekken mens du søker. Du trenger faktisk ikke å kle på deg engang. Du kan sette deg splitter naken og søk. Du kan sette deg uten en tråd på kroppen mens du napper deg litt rengelig luft. Ikke bare papirsøknad omstendig. Det går jo fryktelig tregt opp. Når du sender noe med posten, så går det sakte før det kommer fram. Og når det først kommer fram, så kan det hende at når du får svar, så ikke svaret du får du ønsker deg. Du har fått beskjed om at du har gjort noe gærlig, så må du reverse prosessen igjen og sende brevet ditt sakte. Dette blir stein hakket og latt, for å se det rett ut. En elektrisk søknad. Den jo mottatt straks du sendte den. Altså, det sånn. Sendt, mottatt. Det utrolig hurtig, altså. Så fæl. Elektrisk søknad altså miljøvennlig, trygt, effektivt og enkelt. Risikoen for syntax error blir dessuten redusert til et absolutt minimum når du leverer på den måten. Og I tillegg får du en kvittering på kjøpet. Oppsummeringsmessig altså, elektrisk søknad rett, papirsøknad feil. Det F, det E, det I, det L, det er feil! Sånn skal det låte veldig bra! Ja, det sånn, det hadde vi. Tror ikke at de må jo ha skjønt det nå.